Hei, jeg heter Nina. Dette mitt syrom, og velkommen til serien min, Nina Syrom. Dette oppstartsvideoen til et samsømprosjekt som jeg kommer til å kjøre fra første påskedag. Og det sekken Ferda fra Ida Victoria. Dette et prosjekt som Stoffdronning sponser. Det betyr at jeg har fått det jeg trenger av materialer for å sy sekken, og du får rabatt på det du trenger for å sy sekken. Så la oss begynne med det viktigste først. Hvis du vil være med å sy, egentlig hvis du ikke vil være med å sy heller, men bare ønsker å sikre deg materialer til denne sekken, så kan du gå inn fra 12. mars, søndag 12. mars, i en uke på stoffdronning.no. Velg motestoffer, og under motestoffer der finner du øverst en egen kategori som heter Nina Syrom. Der vil du finne tilgjengelig oilskin-stoffer og heavy canvas til ytterste del av sekken. Og du vil finne batikk- eller poplin-stoffer til fôr. Du vil finne link til ferdige sett med sånne metalldeler som skal til. Og du vil finne link til stabiliseringen. Og dette får du altså rabatt på, pluss mønsteret, som du også får rabatt på. Men da må du bestille fra den 12. mars og senest en uke. Så her gjelder det å være litt om seg. Jeg vil faktisk anbefale deg at hvis du ikke har sydd i oilskin før, så synes jeg du skal prøve det for å ha gjort det. Det mange som har litt sånn småpanikk for oilskin. Det skal du ikke ha. Oilskin veldig greit å arbeide med. Nå skal jeg vise sekken min. Dette den mellomste størrelsen, og den ganske stor. Så jeg må si det at til meg, som jeg 1,80, så selv til meg så synes jeg denne var stor nok, bare sånn at dere klar over det. Så jeg har holdt på og kvernet på denne sekken siden begynnelsen av januar. Så når du skal være med og sy denne sammen med meg, så skal du vite det at vi kommer ikke til å følge mønsteret i det hele tatt. Jeg kommer til å ha noen litt andre løsninger. Resultatet til slutt blir at han ser ganske lik ut. Yttersiden helt lik, innersiden en liten variasjon, litt annen innerlomme. Men jeg kommer ikke til å følge mønsteret. Du vil også se at i mønsteret ditt så ingen av mønsterdelene nummererte. Det noe av det første vi begynner med i den filmen som vi kommer til å begynne med første påskedag. Og første påskedag, det dagen det skjer. Jeg skal dele sømvideoene opp i 2, for det blir litt mye å ha det på en gang. Så i den første påskedag så kommer vi da til å sy alt som har med yttersekken å gjøre. Og uken etter så ferdigstiller vi med fôr, lommer og alt. Sekken jeg har valgt, da har jeg valgt å kjøre glidelås her, så du trenger en glidelås til det. Jeg har valgt å lage en innerlomme med glidelås, og jeg må nesten si på ingen måte valgt å ha noe lomme med glidelås her, fordi at det hadde ødelagt jakkene mine rett og slett. Så hvis du vil ha lomme med glidelås her, da vil jeg anbefale at du også gjør på en klaff, at ikke den driver og gnager inn på hvis du har noen pene jakker eller kåper. Jeg har også gjort noen endringer med hvordan jeg syr bunnen og innerlommen, men alt det kommer vi tilbake til. Så du trenger en symaskin med rettsøm og zigzag, og dette vil jeg kalle et nybegynnerprosjekt, fordi jeg føler at filmene som jeg har laget for dette så grundig og trinn for trinn, at så lenge du bare tar en ting av gangen, så ikke det noe problem. Alt rette sømmer, vi skal bare sy rette sømmer hele veien. Så jeg vil si det, at hvis du aldri har sydd før, så dette også et fint sted å starte for å sy seg en fin ryggsekk. Da håper jeg at du vil bli med. Du har da altså litt tid frem til første påskedag. Du finner altså informasjon på nettsiden til Stoffdronning for eksempel, om hva du trenger av stoffmengder til de forskjellige størrelsene. Og der vil jeg bare si en ting, at legg på 5 cm på fôrstoffet. 5 cm ekstra på fôrstoffet, for det bruker jeg til å sy noe som heter en lukkekant helt til slutt, helt nederst i sekken. Skal vi sy på en pen kant. Så velg, uansett hvilken størrelse du velger, så tar du 5 cm fôrstoff, mer enn det som står i oppskriften. Da håper jeg at du har lyst til å være med og sy den sekken. Jeg håper du vil gi meg en liten tilbakemelding hvis du skal det, for det alltid gøy å vite om noen blir med eller ikke.
Og som sagt, altså jeg synes jo den er kjempefin, og oilskin, og jeg ser jo det at jeg ofte har sydd i oilskin i denne litt sånn brunaktige fargen, fordi at det får det til å se ut som nesten en sånn skinnsekk. Så, men det er masse fine stoff i oilskin, så ta en titt. Ja, et siste tips. Ta og kjøp en pakke nåler også. Enten jeansnåler eller 90 eller 100 nåler. Vi trenger tjukke nåler til oilskin. Så gjør det. Og så, generelle regler for å sy oilskin, ja da, det kommer. Det kommer i en egen video om, jeg tror, 2 uker. Så fortsett å følge med her. Gi meg gjerne en liker, og så klikk på abonner-knappen, for da får du beskjed når jeg legger ut nye filmer. Så håper jeg at du vil gi meg en tommel opp for denne filmen, for det betyr så lite for deg, og så betyr det så mye for meg. Så ses vi snart igjen. Ha det bra!